her. Hei. Hvem vil det? Der. Tror du han vil det? Bråka? Jeg tror det er fælt. Nei. Jeg likte du det ikke? Plutselig veldig sånn grått. Ser ikke fjell engang. Oi, det er lite det der. Ja, det kom det. Nå smeller det igjen. Nå kommer det bråk. Du hører det? Den var langt unna igjen. En torne her. Liker du det ikke? Nei, jeg skjønner det. Jeg er med. Og så mer etterpå. Ja, det kommer mer. Vi kan det. Vi kan, det kommer mer. Var det ikke moro? Var det ikke moro? Det kommer nok mer. Oi, nå smeller det vilde, hør nå. Jeg hørte hva lenge unna, tror du. Oi. Så ser den rett ned. Oi, den blinket en eller annen plass, og så nærme, tror jeg, ikke så. Oi, vil du?